Hallo alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag tenkte jeg å prate litt om et tema som jeg synes er litt fascinerende, nemlig hvordan vi visualiserer tid. Hvordan vi visualiserer tid. Jeg tenkte å snakke om to spesifikke ting. Det ene er hvordan jeg personlig, og jeg vet mange andre også, hvordan jeg personlig visualiserer et år som en sirkel. Altså et år, 365 dager, ser jeg på i hodet mitt som en sirkel. Så nå når jeg lager denne videoen så er det mai, og da er jeg liksom på et spesifikt punkt på den sirkelen. Så jeg tenkte jeg ville fortelle hvordan jeg visualiserer dette. Og nummer to, hvordan året er en analogi til en uke. Fordi nå er vi i mai, og for meg så er mai som fredag. Så jeg tenkte bare å nevne det også, men det viktigste, altså hoveddelen her, er om hvordan året visualiseres. Så har du det på samme måten at året liksom er en sirkel? Eller hvordan visualiserer du et år? Fordi for meg så er året, som sagt, en ganske, jeg vil si det er en ganske perfekt sirkel. For noen er den kanskje mer oval, jeg vet ikke, men jeg tror de fleste har en sirkel. Og det som er interessant er at mitt år, altså måten jeg visualiserer året på, det er med vinteren på toppen, og sommeren nederst. Eller jeg kan si vinteren øverst og sommeren nederst. Og på venstre side så har vi våren, og på høyre side har vi høsten. Det betyr at denne sirkelen, eller denne progresjonen på en måte går mot klokka. På norsk sier vi at noe går med klokka eller mot klokka. Og året mitt, altså måten jeg visualiserer året, det er mot klokka. Hvorfor har jeg det sånn? Jeg aner ikke. Jeg har ikke peiling på hvorfor jeg gjør det, men det er bare noe jeg helt automatisk gjør, og det var ikke noe jeg var bevisst på at jeg gjorde før for noen få år siden, og så begynte jeg å tenke sånn, ser andre på året på samme måte som meg, eller gjør andre ikke det? Jeg tenkte, det ville være veldig rart hvis noen andre ikke hadde samme visualisering av året, men så kom jeg på at det er jo ingen logikk i at vinteren skal være øverst, eller at dette skal gå mot klokka. Fordi jeg har snakket med mange som sier at de har det samme, men at kanskje sommeren er øverst, og vinteren er nederst, og at dette går med klokka, og de synes det er veldig rart at jeg sier at for meg så går det mot klokka. Så det er jo ingen fasit på dette. Så jeg tenkte bare jeg ville fortelle om det, at mitt år det går mot klokka og med vinteren øverst. Så det betyr at på en måte så er, for meg så er 15. januar og 15. juli det som er på toppen og det som er nederst. Fordi jeg tenker liksom at det er 3 vintermåneder på toppen, og da må de på en måte være helt øverst. Og midt på vinteren, altså senit av de, eller midtpunktet av de månedene er jo 15. januar, ikke sant? Og den midterste sommerdagen, det blir jo da også 15. juli. Jul, det er på en måte litt som klokka 1 på en klokke, liksom. Og så har du oktober, det er liksom klokka 3 på en klokke, og så er som sagt 15. juli, det er klokka 6 på en klokke, og så er kanskje 15. april, det er kanskje klokka 9. Ikke sant? Så det er mitt år, det er sånn jeg visualiserer det. Så det var det ene jeg ville fortelle om. Det andre jeg ville fortelle om, det er hvordan året kan ses på, eller for meg så er året litt som en uke. Fordi spesielt når man går på skolen og når man har en vanlig jobb, så er det jo mandag til fredag, ikke sant? Det er jo da man jobber, og så er det fri i helgen.
Og det betyr at for mange så er helgen noe man ser frem til, man gleder seg til helgen. Og når man gleder seg til helgen, så er jo fredag ofte den beste dagen, fordi liksom, man ser frem til helgen, og nå er det nesten helg, og nå har man hele helgen foran seg. Så hele kjernen, hele essensen er på en måte at du har alt foran deg. Og det er noe med at når vi har noe foran oss, når vi gleder oss til noe, det er nesten enda bedre enn å oppleve det du gleder deg til. Så fredagen er for veldig mange en veldig bra dag. Det er deres favorittdag, kanskje din også, jeg vet ikke. Og det var definitivt min favorittdag også, da jeg gikk på skolen spesielt. Og det er jo litt det samme med året. Så poenget mitt er, når vi nå er i mai, når jeg lager denne videoen i mai, så er det på en måte som en fredag, fordi hele sommeren kommer nå, ikke sant? Det er rett før sommeren. Ok, det er fortsatt ikke sommerferie, det er fortsatt ikke helg, men du vet at den er like rundt hjørnet. Det er liksom siste innspurt nå, og da kan man si at for meg så er i hvert fall så er mai akkurat som fredag. Kanskje mai og første halvdel av juni til liksom sommerferien begynner, hvis man går på skolen, hvis man tenker på fra perspektivet til en som går på skolen. Og så er juli lørdag. I hvert fall i Norge så har vi jo sommerferie mest i juli, og et par uker i juni, et par uker i august, men det er juli som liksom er lørdagen, fordi da har man fri, og man er liksom på det beste. Og så kommer august. August er søndag. Det er en måned som jeg egentlig liker ganske godt. Jeg har bursdag i august selv. Men jeg har aldri likt august, og jeg likte ikke august da jeg var yngre, fordi det var liksom en sånn påminnelse om at nå kommer snart høsten. Altså, akkurat som søndag, nå kommer snart mandag. Ja, det er fortsatt helg. Ja, det er fortsatt sommer. Men du vet liksom at det er ikke lenge igjen nå før dette er over. Før moroa er over, som vi sier. Så august, det er søndag. Og så kommer september, det er mandag, åpenbart. Kanskje oktober også er mandag. Og så er november en tirsdag. Ok, desember er litt unntak, fordi du har jo ikke en sånn spesiell tid som jul i uka. Ok, men vi kan si at november og desember, sett bort ifra jul, det er som tirsdag. Og så kommer januar, februar. Vi kan se på januar og februar som onsdag. Er du enig? Og så er mars og april en torsdag. På torsdag begynner det liksom å nærme seg slutten, ikke sant? Du merker i mars at det begynner å bli litt varmere i været. Du merker at det blir lysere. Du merker at ok, nå kommer våren. Og akkurat på samme måte så begynner liksom helgen å nærme seg. Du begynner å se helgen. Du begynner å se lyset i enden av tunnelen på en torsdag. Og så er det mai igjen, og da er det fredag, ikke sant? Og så kommer lørdag. Så dette er egentlig sånn jeg tenker på uka, som en analogi til året. Så har du det på samme måten, eller hvordan ser du på året? Hvordan visualiserer du året? Er det en sirkel for deg? Er det en firkant? Er det en trekant? Går den med eller mot klokka? Er sommeren nederst eller øverst? Er vinteren? Hvor er vinteren? Hvor er høsten? Hvor er våren? Eller har du andre måter å visualisere tid på? En uke for eksempel. Er en uke noe du visualiserer? For meg så er ikke en uke noe jeg visualiserer. Det er bare en sånn flat linje på en måte. Kanskje det er en slags visualisering, men det er ikke en sirkel. Så skriv i kommentarene, og hvis du vil se flere videoer som dette, som denne videoen her, med lyttetrening på norsk, så kan du sjekke ut denne spillelisten her.